Attention. Vad är det? Kom igen! Kom igen! Kom igen!
Det er jo ikke jo. Det er bra. Nå trenger vi ut grøtta. Da skal vi ha 150. Ja. Og Forsberg, helt sikkert. Stemning. Ja. Da er vi kjører litt kommando. Vi er litt krøp nå. Ja. Vista litt! Og ja, nå bruker luft! Bestemt! Team med Erik. Det var en projekt med 2-3. Da skal vi ha 130 kilo. Kom igjen nå! Føler det godt. Føler det sabla godt. Kom igjen nå! Stemmer ikke det? Kom igjen! Så det viser oss noe! Skikkelig litt! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Sinnssykt bra roll! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Det är det färdigt.
Kom igjen nå. Gå ned da, Geir. Dette stamt da. Kom igjen. Det skal du ha. Kom igjen nå. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen da! Kom igjen! Ja! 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 Det er bra! Det var fint. Ja! Ja!
par kilos. Forsberg etter klart. Kom igjen, da, Johan! Kom igjen! Trykk nå! Yeah.
Stopp! Ok, kom igjen! Igjen! Kom igjen! Kom igjen! Nei! Ja, det var veldig riktig. Det blir dumt. Det kan, eller? Vi skal på 177. Da startet klart en dag på 177,5 kilo. Og nå har vi gjort den mer seg klar. Fred! Hva var startet? Ja, det var en ting vi må sitte. Da skal jeg få 180. Kom igjen, kom igjen! Hvem er kongen, Harald? Kom igjen! Ja. Gå lett opp. Ja, kom igjen da! Kom igjen! Det er lett! Kom igjen! Kom igjen da! Kun 104 kilo. Kom igjen! Den tar du. Jeg har vel sin. Lett! Da vi ferdig med sparkløft. Ja, ja. Posering får vi fra. Det bra, det bra. Bra. Det bra. Ja, kom igjen, en gang til. Øy, øy. Ja, ja. Hei, Morten! Hei! Du flirer ikke på min bekostning bort, jeg nå! Kom igjen, Olaf! Kom igjen! Kom igjen! Ja, bra! Kom igjen!
noe. Det var du ikke, men skuldre noe laff. Kom igjen! Det går bra. Fint. Ja! Ja! Bra. Ja, det var ok. Vi ble helt sammen. Kom igjen nå, Olaf. Vis oss. Vit litt gull på her. Ja, det er Olaf, ja. Det er Olaf. Det er bra. Der, ja. Går den ned? Dessverre er det litt kompunkt. Hadde du kompunkt av deg med? Ja, men det er det. Stopper. Hva er det så jeg har det? Hæ? Hva er det så? Kom igjen til meg. Veldig. Kom igjen. Det er sånn. Gjør det rett nå! Bra! Ja, bra. Kom igjen. Fint. Det er ulovlig, da. Det er ikke hjelp ingenting. Du da. Til venstre. Ja, venstre, ikke høyre, din fjomp. Til her. Forbann. Vent sikkert. Åh! Jippa! Ja, det er... Jeg kan bare ikke vise det.
Så ligger man hjelm med bare å bjørne dem med lite stemninger. Ny norsk rekord. Og kom igjen da, hei på den! Kom igjen, Roy! Kom igjen! Kom igjen nå! Hei da, Silvio! Hei da, Silvio! Kom igjen! Fint det! Nydelig! Da skal vi ha den. 2,50. kg. Kom igjen, Tore! Kom igjen! Hopp med luft nå! Skal du ha! Ikke hest, mann! Kom igjen, Norge! Ha rykket det! Ja, lett! Hest! Reis deg opp! Jeg står. Ja, ja, kom igjen da! Oi! Det er lett. Kroppi, det er meg som lette. Ja! Kom igjen! Ja, da klapper vi litt. Kom igjen! Ja, det går, det går, det går, det går! Kom! Bra! Nydelig! Ja! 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 Bra, Harald! kg.
Rykke til! Kom igjen! Der ja! Der ja! Kom igjen! Ja! Ja! Bra, Olof! Bra! Ja! Bra, Olof! Militære greier! Det går greit. Yes, kom igjen. Må pose her nå, skikkelig. Bra. Nydelig. Det er jævlig liten.